Da tenkte vi at dere skulle få ordet til noen korte, og da mener jeg korte, refleksjoner rundt rapporten. Så Anniken, hvis du kan starte, det fint. Og da får du, Christian, god tid til å tenke deg om. Det bra. Ja. Vær så god. Ja, vi kom jo nettopp fra møte med fredsprisvinnerne. Og da det jo vanligvis slik at utenrikskomiteens medlemmer stiller spørsmål til vinnerne. Men på slutten av møtet så tok Malala og reiste hånden og spurte, ja, men hva forventer dere av mottakerlandene av bistand for at vi skal kunne lage et bedre utdanningssystem? Og det jo i bunn og grunn mye av det denne rapporten handler om. For det handler om hvordan man skal få til gode systemer, enten det en skatt, innen det utdanning, innen et rettssystem som fungerer i mottakerlandene. Og derfor så mener jeg at denne resultatrapporten svært viktig for oss i det videre arbeidet. Og må også si, vi hadde enda et møte før Malala og de andre fredsprisvinnerne, men det var også med Helen Clark, som sa, her var UNDP nevnt veldig mange ganger. Og da tullet jeg med henne, så sa du, ja, men snakker du norsk? Og da sa hun faktisk, ja, litt, for jeg har gått og lært meg svensk. Så hun hadde faktisk sett litt i denne rapporten og mente at dette kunnskapsgrunnlaget var veldig viktig. Så jeg synes rapporten viktig. Vi skal gå inn og studere den nøye når vi lager politikk i tida som kommer. Og så har vi i Stortinget gjort visse justeringer av det som var regjeringens opplegg. Det ene at vi har vernet informasjonsstøtten for det vi mener at det viktig. Jeg mener at det viktig for alle demokratiske organisasjoner, også for grunnen til at vi har brei oppslutning om bistand i Norge, jo fordi at det mange som engasjert i bistandspolitikk. Og den diskusjonen vi nødt til å fortsette til i tida som kommer. Så vi på Fokusland, og der, ikke sant, også gikk det litt brått i svingen, og humanitær hjelp tatt ut, og skal ikke være omfattet av disse landene som skulle ut av den lista, og at vi skal ha en breiere prosess om dette også. Det mener jeg også veldig, veldig viktig. Så må vi legge et økende press på menneskerettigheter og bygge opp sivilsamfunn i de landene hvor vi jobber sammen. Og det var også svaret vårt på Malalas spørsmål, var bygge opp systemet i det landet som skal motta bistand, styrk sivilsamfunnet. Og det sier jo denne rapporten veldig mye viktig omkring. Var det kort nok? Ja, det var fint. Takk skal du ha. Ropstad, KrF. Ja, takk for det. Det alltid kjekt å bli stand-in for Knut Arild og få lov å få en sånn rapport. Jeg sa ikke det. Jeg tenkte du skulle få lov å være uten å være stand-in. Men jeg har alltid kjekt å ta noen forbehold etter noen skal begynne en sånn innledning. Men tusen takk for at jeg får lov å komme. Jeg må jo bare si at nå kommer jeg fra justiskomiteen, men får lov å jobbe spesielt med internasjonale spørsmål sammen med Knut Arild i KrF. Og jeg begynte jo å lese det med liten skrift, så jeg kom meg gjennom sammendraget. Og det som jeg synes den skriver er både positivt og negativt, fordi at jeg registrerer jo at på sosiale, økonomiske og kulturelle rettigheter så gjenger det fremover. Mens på sivil og politiske så ser jeg at det skrives at på 8. år på rad så er det en forverring av situasjonen. Og det synes jeg sånn, jeg har alltid prøvd å være den i utviklingspolitikken som kan være med på å løfte det positive, alt det fantastiske som skjer. Og det jo mye positivt som skjer. Men på den andre siden så har jeg vært av de som sier at du kan ikke bare glede deg over den ene siden av rettighetene og si at det det viktige, eller sivil politiske, det ikke så farlig så lenge vi får den andre. Kristendemokrati løfter opp begge deler, og vi må klare å løfte begge deler. Og derfor vil jeg jo si at den rapporten her veldig viktig for dere, særlig nå som vi har fått en mindretalsregjering som helt avhengig av Stortinget, og at det gjørs endringer i Stortinget, så det viktig med de kritiske rapporterne, og jeg som understreker det positive som skjer. Så det vil jeg bare si først. Og det som jeg mener dokumenterer, jo viktig bistand faktisk, for som ble sagt her i innledningen, det jo ett av flere virkemidler. Det å klare å få til den gode dialogen, altså jobbe politisk med dialog, et av eksemplene. Det med konkrete bistandstiltak, at for eksempel, som blir sagt der i sted, du kan ikke kjøpe menneskerettigheter eller politiske endringer, men du kan i alle fall gjennom for eksempel utdanning, som vi har vært med på å løfte, og som regjeringen har sagt klart og tydelig, satsing nummer en. Eller helse, global helse, kamp mot barnemødredødelighet. Altså de viktige tingene der, men også det å løfte good governance. Og der er jo med å være tydelig at du kan ikke bare ha den politiske dialogen alene, det må gjøres sammen med å styrke sivilsamfunnet. Og det bringer meg over til det kanskje siste poenget mitt. Jeg ser du ønsker at vi skal stoppe. Men det blir litt utålmodig da. Men jeg ønsker en større debatt om bistandskanaler. Altså, ja, den reformen som nå kommer på bistand, den skal ha en geografisk konsentrasjon på bilateral bistand, statbistand. Det mener KrF bra. Men den skal ikke ha det på frivillige organisasjoner, eksempelvis.
Fordi vi mener at den kanalen sivilsamfunn er viktig. Den vil være viktig for å løfte de sivile og politiske rettighetene sammen med den politiske dialogen. Men den vil også være viktig fordi vi mener at den bistanden er effektiv. Så får vi heller komme tilbake. Du får lov å komme tilbake, Solhjell. Vær så god. Ja, takk for det. Hyggelig å være her. Takk for invitasjonen. Du ba om noen korte refleksjoner, som her på starten. Så da, altså, jeg har tre, så begynner jeg også å se hvor mange jeg rekker. Etter å ha nøye finlest hver side i den rapporten her. Det første er at den dreier seg om hva demokrati og menneskeretter er i bistandspolitikken. For jeg tror når folk hører de begrepene vanlige mennesker, så tenker de fort på valg og på ting vi er imot, som tortur eller barnearbeid eller diskriminering av grupper og så videre. Men i bistandspolitikken, den brukes antagelig, eller utviklingspolitikken brukes antageligvis mest effektivt til å støtte positive ting. Til å bygge opp institusjoner som vi statsvitere er så glad i, til å sørge for at skattesystemet fungerer, at det er byråkrati med folk med høy utdanning, at det finnes et sivilt samfunn, alle de tingene. Og det synes jeg denne viser veldig godt, at det er det som egentlig er demokratiutvikling, menneskerettigheter i mye av utviklingspolitikken. Min andre refleksjon det er at det er... Altså, hvis vi ser på, hvertfall ser på det, litt på det store bildet, så tror jeg at altså, vi har for fort debatt om hvordan ting skal måles, sant? Og dere har laget en resultatrapport. Men hvordan måler du egentlig på et fornuftig vis resultatene av norsk utviklingspolitikk i demokrati og menneskerettigheter? Sant? Det er ikke helt lett. Jeg tror vi må erkjenne at veldig mange viktige ting vi driver med, er ikke det meningen at du skal kunne måle fra år til år, eller kanskje en gang fra fem år til fem år, på en meningsfull måte. Og den tendensen som er litt i utviklingspolitikken nå, må jeg si at jeg er litt betenkt over det. Og altså, jeg kjenner det jo godt fra regnskog selv. Det er veldig vekt på, det finnes gode argumenter for det. Og som å betale ut for performance, sånn det heter, nøye målet. I helse har det vært veldig vekt på det. Nå ser jeg at utdanningsmeldingen regjeringen har lagt frem, og der også dyrkes det som en veldig god måte å drive bistand på. Det finnes det nok eksempler på, men man må liksom spørre seg selv, er områder som menneskerettigheter og utdanning egentlig egnet for nøye kvantifisering og måling av resultater? Ok, kan du siste... Det betyr runde av, skjønner jeg kanskje. Fordi min siste refleksjon, da kan jeg heller være kort og komme tilbake til det, nemlig at vi snakker ofte om, altså, det viktigste vi gjør på demokrati og menneskerettighet, på den kritikersiden, det bør jo egentlig ikke skje i utviklingspolitikken, men på andre områder. Vi får fort en debatt, sånn som den om Uganda, skal vi trekke bistanden ut, fordi her har vi vilkår for homofile som ingen kan akseptere, og så videre. Sannheten er antageligvis, det kan bra vurdere det, men sannheten er antageligvis at mye av den utviklingshjelpen vi gir der, har masse positive effekter på demokrati. Derimot så er det jo et paradoks at vi eksporterer våpen til land som grovt bryter menneskerettighetene og ikke demokratier. Eller at vi er ofte i nær av egen interesse, lar være å kritisere, lar være å ha møter med Dalai Lama, etc. Så jeg vil jo kanskje antyde at vel så viktig er det å gå løs på de områdene som å trekke seg ut økonomisk. Der tror jeg ofte det kan være verdifullt å være inne. For øvrig egen varm tilhenger av informasjonsstøtten. Du ville gjerne ha litt applaus nå også. Ja. Og han er også for det. Sylvie Graham, vær så god. Ja, først si tusen takk til Norad for invitasjonen, men også for at dere lager lettleste, tross alt, selv om den er tykk, rapporter som gjør at folk kan se inn i hva vi bruker bistandsmidlene til, for jeg tror det er viktig for midlenes legitimitet. Det er jo ganske stor enighet i Stortinget om de aller overordentlige store trekkene i bistandspolitikken i Norge, og også pengeporteføljen, for å si det sånn. Denne rapporten synes jeg har ikke lest ord for ord, som Bård Vegard har gjort. Jeg trodde han var opptatt med sjakk, egentlig, men all right. Men i alle fall, den har gitt meg et inntrykk av at det er noe bra som skjer for norske bistandsmidler, og at det er ganske positivt at Norge har bidratt til å beskytte minoriteter og har kunnet også bidra til frie valg og så videre. Det jeg gleder meg veldig til,
Det omtrent i morgen, når menneskerettighetsmeldingen kommer. Det mulig at dere har snakket om den tidligere her i dag, eller at i hvert fall utenriksministeren har røpet at den rett rundt hjørnet. Det bekrefter jo det denne regjeringen mener med at menneskerettigheter skal stå sentralt i norsk bistand. Heretter så har jo klima og likestilling og kvinners rettigheter og antikorrupsjon tverrgående temaer i all utviklingspolitikk i Norge. Nå skal også menneskerettigheter vektlegges, og det bra. Det to andre viktige ting også som jeg har lyst til å trekke fram, og det utdanning og regjeringens satsing på utdanning. Utdanning som fundament for muligheter til å kunne noe om sine rettigheter og menneskerettigheter. Det veldig viktig. Og også dette med at de styrkningen av vårt samarbeid med FN, som Anniken fortalte, så har vi hatt møte med Helen Clark i dag. Og det å ha et sterkt FN som settes i stand til å gjøre den jobben de skal gjøre, det tror vi viktig. Styrke deres kapasitet til å bistå landene i deres FNs forpliktelser og deres menneskerettighetsforpliktelser. Fordi det jo et sted som vi alle kan gå inn og legge press på landene. Han sa det ganske treffende, menneskerettighetsforkjemperen fra Sri Lanka, Ruki Fernando, som vi hadde møte med for 2 dager siden, at «We have some freedom of expression, but we do not have freedom after expression». Og det ok, det en fin slutt. Fin slutt, og det fin slutt, betyr ja. At dette ikke noe relativitet. Nei. Dette absolutt. Vær så god, Christian Nore. Tusen takk for det, og tusen takk for invitasjonen. Og ikke minst takk for rapporten. Den har jeg startet med å lese. Ikke kommet meg helt gjennom, men den kommer selvfølgelig til å bli tatt godt med videre i arbeidet. Og bare gjenta det som min kollega Sylvie sier her om den stortingsmeldingen som kommer. Det også den første stortingsmeldingen om menneskerettigheter og utvikling på 15 år. Så det på tide at vi får løfta dette fram igjen. Svært viktig tema, og i budsjettet nå så det også slått fast at menneskerettigheter skal vektlegges i all utviklingspolitikk. Og det også veldig viktig. Så synes jeg det viktig det som står, som slått fast i rapporten som jeg har funnet, at det en positiv sammenheng, at det har en effekt, demokrati har en effekt på økonomisk vekst. Det noe som jeg har visst i mange år. Det mange som har visst det i mange år, men det viktig at det blir slått fast at det har noen sammenhenger der. Og så selvfølgelig fra FRP's side, så mener jo vi at denne debatten om, altså nivådebatten om 1%, det en blindvei. Og vi mye mer opptatt av at debatten skal handle om innholdet i bistanden. Vi på en måte gått bort ifra et sånt gammelt standpunkt, hvis det noen gang har vært et FRP-standpunkt, at vi skal kutte ut all bistand. FRP, men også at bistand kan være bra, men det altså innhold i bistand som bestemmer hva man lykkes med. Og derfor det også veldig viktig å se hva pengene brukes på etter i korta, og se hva som fungerer og hva som ikke fungerer, så vi faktisk kan bruke mer penger på det som gir gode resultater, og mindre penger eller omprioritere pengene fra det som da ikke lykkes. Og så det også sånn, for å bare legge til det til sist også, dette her med debatten om man skal tre ned over hodene på folk i utviklingsland, vestlige verdier, så skjønner jeg ikke helt den debatten, for det egentlig dreier seg om jo å bidra til at disse landene her opprettholder sine forpliktelser til menneskerettighetene som de allerede har undertegnet ved at de har undertegnet og forpliktet seg gjennom FNs konvensjoner om menneskerettigheter. Så derfor så blir på en måte det en hjelp til selvhjelp. Takk skal du ha. Nå skal vi ikke diskutere 1%-en her, bare så det helt klart. Rapporten handler ikke om den. Men Anniken Huitfeldt, du formann i utenriks- og forsvarskomiteen. Hvordan unngå at områder som demokrati og menneskerettigheter, som langsiktig, som har stor risiko og hvor det også en risikofare for tilbakeslag, hvordan kan dette sikres i konkurranse med mer kortsiktige tiltak som gir umiddelbar gevinst, som vaksiner og medisiner? Ja, jeg tror jo at det viktig. Så, nå skal ikke jeg snakke så mye om tall her, men jeg mye mer avhengig av bistandsnivå totalt enn altså fordelingen mellom de ulike postene.
Jeg har hørt mange som sier at jo, men nå går andelen til utdanningen med opp, men det er ikke så opptatt av at det skal være 1%. Det blir for meg en selvmotsigelse. Så jeg veldig opptatt av at vi har et høyt nivå på bistanden, og at vi fra år til år skal telle her går det til utdanning eller her går det til helse. Det blir en litt uverdig konkurranse. La meg ta et eksempel. Jeg husker vi sto her i fjor og diskuterte utdanning, som jeg sa jeg var helt enig i at utdanning skulle prioriteres. Men en av de prioriteringene som ble gjort for å få penger til utdanning, det var å ta penger fra FNs matvarefond. Jeg husker jeg sto her og advarte mot det, for det var mange humanitære organisasjoner som fortalte oss om en matvarekrise i Syria. Så at man da skal si at da skal vi ta prosenten opp dit og bruke på utdanning, og prosenten ned dit på helse, og prosenten det på menneskerettigheter, jeg tror det mye mer opptatt av det totale nivået. Og så vil jeg si at menneskerettigheter må styrkes, og ikke minst det som Hilde Frafjord Johnsen sa her tidligere i dag, politiske partier. Jeg har samarbeidet med mange politiske partier i mange utviklingsland, og det har jeg gjort gjennom Sosialistinternasjonalen. Arbeiderpartiet har gått ut av Sosialistinternasjonalen, for der var det mange partier som var korrupte, som vi ikke kunne samarbeide med, som hadde gale standpunkter på menneskerettigheter. Men jeg ser her i denne rapporten at det står en del om at vi ikke har nådd målene våre når det gjelder å utvikle demokratier og politiske partier. Men ikke sant? Hvorfor går dette ikke i Sør-Sudan? Og da sier Hilde Frafjord Johnsen klart, de politiske partiene fungerer ikke. Så jeg mener at vi har et veldig viktig oppgave, vi som tilhører politiske partiene i Norge, å gå inn i mange partier i andre land. Det er ikke sikkert vi får umiddelbare resultater. Og hvorfor det er vanskeligere er jo for at det er jo der makten mange steder sitter. Da. Og det tar tid å endre det. Men jeg mener at det er veldig viktig tida som kommer, at man får politiske partier i de landene. Men den er jo ganske drepende, den kritikken som står i rapporten. Det mangler kontekstforståelse, og han gikk ikke nødvendig inn i realiteten i landet. Det er ikke spesielt gunstig for partienes aktivitet som bistandsarbeidere da. Jo, men det man får gjort når man samarbeider med et annet politisk parti, det er noe man kan gjøre. Og en god erfaring jeg har er å ha hatt kvinnekurs sammen med Norsk Folkehjelp i veldig mange land. Det har gitt veldig gode resultater. Og så er det ikke alltid at man forstår konteksten, men jeg har sett veldig mange kvinner som har stilt til valg etter det. Så jeg tror ikke man klarer å nødvendigvis forandre et helt politisk parti, men man kan få rett og slett flere til å heve stemmen sin. Og det er det som ofte er den største forskjellen mellom norske politiske partier og i andre land, at de er så grunnleggende autoritære. Så det å bare bidra til mer demokrati internt i de politiske partiene, det mener jeg er et utrolig viktig mål, som det ofte er vanskelig å måle. Ja, men dette er en spennende situasjon. Nå har vi 5 framtredende partipolitikere diskuterer bistand til 2 politiske partier. Vær så god, Ropstad. Ja, og det er jo for så vidt et paradoks, for det er vel 8 millioner av 32 milliarder som gjenger til det, så det er jo ikke den hovedposten på statsbudsjettet. Men jeg vet jo at i tillegg til den, eller etter den slakten som egentlig er her, da, så må man heller ikke glemme at det her Norsk institutt for by- og regionforskning eller noe i den duren, jeg har jo kommet med en analyse som er jo løftet det politiske, eller arbeidet med politiske partier og skryter av det og trekker frem at det faktisk har oppnådd en del resultater. Så mener jeg til et tilleggspoeng også, at sånn som jeg fikk lov å være leder i Kristelig Folkepartiets ungdom, og gjennom det arbeidet vi hadde i KrFU, så fikk jeg min første tur til Uganda, senere til Kenya, bygde bånd der nede og fikk et stort engasjement for utenrikspolitikk og utviklingspolitikk spesielt. Og jeg sitter som sagt i justiskomiteen, og jeg er helt sikker på at jeg hadde aldri stått der i dag hvis ikke det var for det arbeidet. Så om de 8 millionene kanskje ikke løftet og klart å bygge alle politiske partier i Afrika, så bidrar det i hvert fall til engasjement i Norge, og det kan godt le av det bare et vegne, men det er vel positivt å gjøre det, men jeg mener at det er faktisk en viktig bit i det. Og så vil jeg bare si at du spør om 1% her i sted. Nei, jeg spurte ikke om jeg sa tvert imot at det ikke var jo 1%. Vi ikke skulle diskutere det. Men siden du er inne på temaet, så mener jeg at et viktig poeng her er jo at vi nettopp nå gjennom 2 år så har det vært et enstemmig storting som er slått det fast. Og da er det jo et godt prinsipp som egentlig stender seg godt, og da diskuterer vi innhold, og derfor er jeg helt enig med deg. Og den retningen som er på politikken nå, ja, du kan godt, jeg må jo si at UNDP løftes jo opp her, og i KrF sitt alternativ budsjett så hadde vi løftet UNDP, og vi skulle gjerne hatt enda mer i det endelige resultatet. Jeg mener en svakhet i budsjettet, fordi at selv om vi kan løfte utdanning, helse, som du sier er lettere å måle, så er jeg enig med Bård Vegar. Det må ikke bare bli det. Det er kjempeviktig. KrF løfter det opp, men vi må jo bygge det som på en måte bygger på lang sikt, og der er nå må Bård Vegar få ordet. Det var ikke meningen å lære, Kjell Inge, for jeg er veldig glad for at du har
slått deg opp i norsk politikk. Det var en gledens latter. Det var mer det, liksom, er det riktig å bruke bistandsmidler for det, på en måte? Ja, ja, ja. Som var min tanke. Fordi jeg tror at, altså mitt syn på det her litt sånn at, ok, si at når alle politiske partier bestemmer i Norge, bestemmer at vi skal bruke litt av penger på at alle politiske partier skal få de pengene for å samarbeide med partier i andre land, så kan det jo hende at vi har gått av at noen kritisk kikker litt på det da, om det er riktig og klokt, og hvordan det gjøres. Så tror jeg at det her er riktig som Kjell Ingolf sier, at det kom to ulike vurderinger. Jeg tror vi skal prøve, i hvert fall en runde til, forbedre det betydelig, og bruke det relativt små beløpene for det, fordi jeg tror det kan ha en verdi, men det er faktisk viktig at noen ser det kritisk utenfra. Og så hadde jeg egentlig lyst til å følge opp ditt spørsmål, for det handler om noe helt annet, nemlig det her med målbarhet, og det altså, jeg er for at vi prøver ut modeller der man i større grad inngår avtaler mellom partnere der man betaler for resultater. Det er det vi har gjort på regnskog. Det er det man har gjort på en del områder på helse. Kanskje der er det snakk om varer som er tydelig gjort. Men jeg er ganske betenkt om det, liksom, om det blir sånn at fordi vi tror sånn på det, og fordi at det vises så godt hjemme, så skal vi gjøre det samme på områder som overhovedet ikke egner seg til den tenkningen. Eller hvis det blir sånn som du sier, at det drar penger mot de områdene som er lettest å måle. Eller at vi begynner å måle ting. Sånn, jeg tar utdanning, som jeg kjenner litt fra tiden som kunnskapsminister. Det var når jeg var i Madagaskar, husker jeg. Så at tallene så veldig gode ut. Kjempehøy gjennomføringsgrad. Veldig mange begynte på skole, alt var bra. Når du begynte å liksom gå bak tallene, så ser du det stikk motsatte. Veldig mange går på skolen, men lærer ikke særlig mye det de skal. Og hvis de lærer det å skrive og regne og så videre, så er skolesystemene for øvrig så store problemer ved. Og yrkesutdanningen var kraftig nedprioritet, hadde ikke den håndverken trengt og så videre. Du måtte bak de overfladiske tallene for egentlig å forstå hva som skjedde. Sylvie Graham. Ja, det blir mulig blir springende, men jeg har lyst til å kommentere. Vi har to linjer her nå. Det ene går på måling, og det andre på politikere. Og så er det noen som forsøker å få inn 1% her. Nei, den tar ikke jeg nå. Nå tar jeg politikerne. Fordi det var faktisk en av de punktene som jeg virkelig satt og reflekterte over da jeg leste gjennom. I all beskjedenhet har jeg vært med og, i det programmet og skolert kvinnelige stortingskandidater både i Indonesia og i Tanzania for noen år tilbake. Det var vel ikke akkurat derfor jeg synes det var litt rart at det ikke virket, men i alle andre sammenhenger her i verden så snakker vi veldig positivt om folk-til-folk-samarbeidet, om gode rollemodeller, det er i hvert fall sånn at vi alle har på netthinnen begrepet polsk riksdag, kanskje ikke så god rollemodell, men anyway, jeg synes det er jo veldig merkelig, og jeg kan tenke meg å lese hva som står bak her, bak rapporten, bak tallene, og hvorfor dette gikk så dårlig. Jeg skjønner at politikere ikke har greie på bistand på bakken. Det er et fagfelt som dere kan, og som vi ikke nødvendigvis kan. Men vi kan demokratiarbeid, altså. Og det er mye, det er verd å lære kvinnelige parlamentarikerkandidater i andre land som kan være nyttige med på veien. Så jeg leste konklusjonen med en viss skepsis og bestemte meg for at her skal jeg titte hva som ligger bak. Den finner du på norad.no, ligger selve rapporten. Ja. Ja da. Kristian, du vet jeg har vært hos oss i Norad og lært bort, ikke du, men ditt parti, har vært for lært bort partibygging. For du representerer jo det parti som har det eneste norske parti som har bygd seg opp i løpet av de senere årene, hvis vi ser bort fra de grønne som kom det siste, som bygde seg opp til et hvorfor gikk ikke dette bra? Nei, altså jeg var jo en del av styret i dette som het Norsk Senter for Demokratistøtte over en del år, og FRP hadde kun ett prosjekt i løpet av den tida der, og det var et forprosjekt til Kasakhstan. Og jeg reiste ned dit, og det som møtte oss der, det var da sammen med Morten Høglund, som er statssekretær. Og det første spørsmålet vi fikk var, hvorfor heter det Norsk Senter for Demokratistøtte? Mener det vi ikke har demokrati i Kasakhstan? Så utgangspunktet var litt vanskelig. Det burde vi kanskje ha skjønt når vi reiser. Vi la det på is. Men jeg deltok også veldig aktivt i å møte en del delegasjoner som besøkte dette senteret. Og da var faktisk en av de tingene som jeg gjorde, og som høres veldig banalt ut, det var for eksempel vi møtte en delegasjon fra Ho Chi Minh Political Academy i Vietnam. Ganske sånn høytstående gruppe. Og da var et poeng at meg og han fra SV og han fra Arbeiderpartiet, vi skjenket kaffe til hverandre.
for att visa att vi var norske män. Var norske män. Ja, ja, nej men för att visa att vi var inte ovänner själva, vi var i olika partier. Vi förklarade det också det att det gick faktiskt an att vara medlemmar av olika partier även om man var i samma familj. Och den typen som vi uppfattar som väldigt banala ting, men som inte är banalt i det hela tatt när du kommer lite längre nedover. Og så vil jeg gjerne også gi min støtte til Bård Vegard. Jeg som styrer debatten, ikke deg. Det er sjelden jeg gjør, men jeg helt enig med Bård Vegard når han sier at det viktig at vi også blir kikket etter i korta når vi sitter faktisk og bevilger penger til oss selv. At det en viktig del av det, det må vi tåle, og det er viktig. Og så synes jeg at dette småpenger i det store når man har et bistandsbudsjett på over ja, 33 milliarder kroner, alt for høyt, men det noe så. Men da dette småpenger, men ja, jeg tror jeg vil avslutte med det. Hadde du en kort kommentar? Ja, nå har jeg begynt å lese her på avsnittet. Og for at forsamlingen ikke skal sidde med feil informasjon, så er jo, det er jo Norsk Senter for Demokratistøtte som evaluert, og så er den blitt avviklet, og så kommer det jo her, bare lese to setninger, at etter denne evalueringen som jeg viste til, gjennomføringen konkluderer med at støtten til partiene profesjonalisert, og at det stiller strengere krav til prosjektene. Flere prosjekter enn tidligere kan dokumentere effekt av støtten. Blant annet viser gjennomgangen at flere kvinner og unge blitt nominert til valg til sentrale tillitsverv i partiene. Så noe positivt må det jo være. Ja. Vi gjør oss ferdig med partistøtten og partibygging der. Vi går tilbake til menneskerettigheter, for det jo ofte sånn når man må jobbe med menneskerettigheter, at man må bli skitten på hendene. Man må jobbe i land som også bryter menneskerettighetene. Så Bård Vegard, kan du si noe om det? Du tilhører et parti som gjerne vil gjøre det riktige. Så hva gjør man når man må arbeide, må skitne seg til og samarbeide med folk som kan oppnå noe, men som kanskje helt politisk ukorrekte? Du mener at i motsetning til de andre partiene her? Nei, jeg mener ikke det, men kanskje vi snakker om grad her. Jeg skjønte at det var det du mente. Ja. Men, ja, men jeg så at det var en lett ball å ta ja, der. Ja, den var så fristende. At, men ja, mitt syn på det er at, altså jeg vil si at jeg veldig for å bli skitten på henne. Jeg heldig overbevist om at den, som i, den, en grunnleggende, nødvendig måte å jobbe for å styrke menneskerettigheter og mange av de forutsetningene for demokrati, det som i det vi realiteten støtter, det må du være til stede i et land for å jobbe med. Og ofte også isolerte land, min erfaring er at det viktigste du gjør for å bidra til en positiv utvikling der, det er å møte mennesker derfra, at de reiser til Vesten. La oss ta Nordkorea som eksempel, som kanskje i dag det mest isolerte landet i verden. Jeg helt sikker for at det mest positive vestlige landet i dag bidrar til med Nordkorea, det når det kontakt. Når vi kommer inn, når det noen møter noen, når de kommer til universiteter utenom, når det flere mennesker opplever hva verden utenfra er. Jeg tror for eksempel at Myanmar en lang historie, men jeg tror at jeg etter hvert er ganske sikker at ikke, i mange år ikke bidro positivt det vi gjorde der. Men det jeg synes et problem det at, altså, hvis vi tar en sammenligning da mellom den Uganda-historien som jeg nevnte i sted og for eksempel våpensalg eller den Kina-historien det som er veldig rart, at i Uganda så synes jeg det veldig lett å forstå at hvis vi vil forbedre menneskerettighetssituasjonen der så er det sterke argumenter for å bruke utviklingsmidler mot det sivile samfunns støtte organisasjoner, bidra til kunnskap, etc., etc. Men det fryktelig vanskelig å forstå at å selge våpen til Bahrain bidrar til menneskerettighetssituasjonen i Bahrain. Så jeg synes ofte det blir helt sånn bakvendt. Og så tror jeg også at vi feilkobler mellom store og små land. Jeg synes det et problem at det veldig lett å kritisere Uganda, sant? Et lite, ubetydelig land for oss, ingen tung interesse for Norge. Der kan vi være høye og mørke og stille krav til menneskerettigheter. Men så kommer vi til Kina. Sant? Hvis Kina puster på oss, liksom, så er den verdens mest uskyldige mann får ikke møte opp i regjeringskvartalen og må gå bakveien inn til Stortinget. Eller han måtte vel ikke gå bakveien til slutt. Da. Men, sant? Takk. Men saken er antageligvis burde det være motsatt. Der de som virkelig hadde trengt at av og til land sier fra at ikke liksom de kan bare rulle over og tru med alt, det jo Kina. Mens i et land som Uganda så tror jeg det har lite effekt om vi bare trekker oss ut. Effekten om vi tør å være til stede lenge. Stå opp for det vi mener, men også involvere oss med organisasjoner og myndigheter. Annike? Ja, jeg var jo den siste statsråden i Norge som var i Kina. Jeg møtte da representanter for presse og tok opp mange menneskerettighetsspørsmål, men jeg tror det var andre ting som gjør at vi har et ikke så nært forhold til Kina nå lenger. Men jeg tror jo at det landet vi kanskje unnlater mest å ta opp menneskerettighetsspørsmål med,
Det jo vår store samarbeidspartner innenfor forsvar, nemlig USA, som har dødsstraff. Det veldig sjelden at vi som norske politikere tar opp spørsmål om dødsstraff med amerikanske politikere. Og det klart at det jo dette mange reagerer på, at vi behandler menneskerettighetsspørsmål forskjellig ut fra hvem vi snakker med. Og så jo, det jo mange dilemmaer knyttet til menneskerettigheter og bistand. La meg bruke to eksempler. Det ene det sykehuset som vi nå har i Syria, betalt av norske myndigheter, så tar ISIL over området. Så må vi da inn og kontrollere hvor mye egentlig har ISIL kontroll over de prioriteringene som foretas på sykehuset. Vi vet at det mange barn der som får livsnødvendig behandling, men hvor stor grad av kontroll har ISIL over prioriteringene som gjøres på sykehuset? Kjempevanskelig dilemma som nå utenriksministeren inne og ser på, som vi snakker med han om, men det vanskelig. Samme med Svartdalen i Afghanistan. Vi var inne, betalte for en del skoler, så tar Taliban mer og mer over. Vi vet at den utdanningen som vi gir viktig, men det ser ut som Taliban får mer og mer kontroll. Så det vanskelig, det mange dilemmaer, men jeg i hvert fall glad for at vi opprettholder da støtten til frivillige organisasjoner som opererer i Latinamerika. Mange som har gjort et usedvanlig viktig arbeid med urfolksrettigheter over flere år, med andre typer menneskerettighetsorganisasjoner. Så det å gå inn og støtte frivillige organisasjoner, og at det skal være fritatt fra kravet om konsentrasjon av land, det var en viktig seier. Ja, Kjell Ingolf, om blir skitten på hendene. Ja, jeg jo tilhenger, gjør grovarbeid, så som hvis det den sammenheng, så jeg helt enig med det Bård Vegar sier, men jeg ser jo dilemmaen, og Uganda-eksempelet synes egentlig ganske godt, og det viser jo litt om hvor viktig det å kjenne hvert enkelt land, for det vel mye som tyder på president Museveni, brukte egentlig den situasjonen som en del i sin valgkamp, der han kunne spille på liksom gamle kolonilandet Storbritannia, som prøver å presse, og sammen med Vesten prøver å presse på sine rettigheter og verdier, mens han kunne spille på de mer konservative verdiene. Og i sin tid så støtta med at den frøs bistand, men jeg ikke sikker på om det var det riktige, og jeg synes det gode argumentet for ikke å ha gjort det. Og det rapporten her ser jeg jo peke på at det å bare kutte bistand ikke det som løser sånne type utfordringer. Og der kan jo mye som tyder på at, eller det var jo for organisasjonen som støtta i det eksempelet homofiles rettigheter, som jeg jo sa at ikke kutt støtten, for det bare rammer oss. Og det synes jeg verdt å lytte til, så det synes jeg veldig bra det Bård Vegar sier. Og så det et annet poeng her når han dreier opp på en måte flere sektorer. Vi har jo kjempet for at det skal være en samstemthetsrapport eller en analyse i hvert eneste statsbudsjett, og det kommer en liten blekke som knapt noen ser på, fordi at den er ikke god nok. Og det tenker jeg noe av det som utenrikskomiteen må ta tak i, nå som mye av politikken kan være med å utformes fra Stortinget. Det at nettopp det dilemmaen som så krevende så vanskelig, men som tydelig på at vi skal ha en samstedt politikk som skal skape utvikling, ja, da må du tørre å gå inn i de sakerne og eksemplene som Bård Vegar nevner. Kristian, dilemmaer? Skal vi bli skittende på henne? Ja, det er vi nødt til å bli. Dersom vi skal drive med å støtte opp om menneskerettigheter og demokrati i en del av disse landene her. Altså, det en del av det vi må ta med oss, at vi må ha realistiske forventninger både til hva bistanden kan oppnå og til hva vi klarer å måle, som vi har vært inne på tidligere. Og ikke minst også at det en del land med vanskelige utgangspunkter her. Og så det en annen ting som hører med også da, det at det tross alt skattebetalernes penger dette dreier seg om, og det må faktisk understrekes. Da betyr det også at da har vi et ansvar for at det ikke skal skli helt ut, og det må trekkes om noen grenser her. Og sånn som i Uganda-eksempelet, så mener jeg faktisk en grense var overtrådd når man da innførte dødsstraff for homofili. Og da det sånn viktig for Norge å si ifra, og da mener jeg for eksempel en modell som man kan som man bør altså en linje som man bør følge, en slags trappetrinsmodell, at man enten kutter eller øker i bistanden dersom man da enten ikke følger opp eller følger opp raskere. Det betyr da at man kutter ikke all bistand, man kutter noe eller omprioriterer bistand til andre områder. Det mener jeg viktig å gjøre, både for at vi har noen verdier vi skal passe på her hjemmefra også, som ikke forsvinner bare fordi at pengene forsvinner ut av landet, men også fordi at vi skal markere oss overfor de landene som da mottar bistand, om at ja, vi stiller noen krav. Det faktisk noen betingelser her, og det må dere ta dere med hvis dere skal ha disse pengene fra oss. Sylvi, kan du si det? Ja, jeg tror også det viktig to ting her.
vi kommer helt sikkert til igjen og bli skittent på hendene, som du kaller det. Og vi må være der, fordi det viktigste I dette arbeidet langsiktigheten og tålmodigheten vi nødt til å ha. Og da kan det være at det langsiktige målet allikevel det viktigste. Og så tror jeg dette med lokal kunnskap veldig viktig. Et eksempel jo dette sykehuset som Anniken snakket om i Syria, hvor norske penger i all hovedsak går til fødselsavdelingen og dialyseavdelingen. På ikke noen av de avdelingene så syr de sammen Taliban-krigere eller IS-krigere I hvert fall. Men allikevel, dette viser bare hvor viktig det med lokal kunnskap og oversikt. Så tror jeg vi alle være enige om at vi helt nødt til å stå fram med det som det ideelle målet, nemlig å respektere det man har signert på ved internasjonale konvensjoner og så videre. Og da litt tilbake til dette med rollemodeller igjen. Vi må stille tydelige krav til motstanderne av norsk bistand, og vi må være veldig tydelige på det. Men vi kan ikke bruke bistandsmidler som en hovedregel, som det du honorerer bikkja di med, du får hvis du flink. Det går ikke I dette langsiktige arbeidet, så det viktig. Men vi har også andre partnere som vi kan spille sammen med I denne sammenhengen. Og FN kom jo I 2011 med veiledende prinsipper for næringsliv, og MR for eksempel, det en partner som vi også kan bruke I denne sammenhengen. En kort kommentar, Marv Vegard. Ja, det var egentlig for en ting med denne debatten her, der vi la kulid, synes jeg var inne på en veldig viktig ting, nemlig at vi kan på en måte ikke kjøpe en demokratisk utvikling I et land. For som all historie om demokratisk utvikling handler om at mennesker organiserer seg, tvinger fram rettigheter og muligheter til å få bestemme over sitt eget land. Fagbevegelse, landbruksorganisasjoner, bondeorganisasjoner, studenter, you name it, litt av alt sammen. Og det å støtte den typen utvikling, det å støtte og bidra til makt til mennesker gjennom organisering, det tror jeg en utrolig viktig del av det, og det jo ikke minst viktig I land som diktaturer eller som har grove brudd på menneskerettighetene. Og da blir kunnskap viktig. Kunnskap om rettigheter og kunnskap I det hele tatt. Det jeg helt enig. Ja, du enig? Ja, jeg enig, men jeg synes det et godt eksempel som viser, for jeg glemte å si det I sted, og viktigheten av sivilsamfunn, fordi at det jo I de dilemmaene her, at en I alle fall må være med å bygge opp sivilsamfunn, og vi har jo, som jeg sa I sted, støttet en omlegging der du får en geografisk konsentrasjon av bilateral bistand mot de fattigste landene. Og da sier vi jo samtidig at du gjenger vekk fra mellominntektsland, men det, selv om 70% av verdens fattige bor I de landene, og det jo fordi at jeg mener at mellominntektslandene, det en god nok økonomi selv, jeg. Det ikke bistand som nødvendig. Men det mer de andre politiske sivile rettighetene som viktige. Og da tror jo vi på sivilsamfunn kan være noe av det som kan være den, pluss eventuelt at du inne med politisk dialog og så videre. Så jeg mener at i denne her settingen her, så sivilsamfunn helt avgjørende, og det var jo derfor vi unntok deg fra den geografiske konsentrasjonen, og derfor det var viktig å for eksempel ta vare på informasjonsstøtta og gi mer penger til sivilsamfunnet. Dere skal være ferdig klokken 3, for da det noen Nobel-arrangement som venter dere. Så dere får noen korte refleksjoner til slutt også. Så Christian, hvis du kan starte. Men avsluttende kommentarer. Ja, jeg kan starte med å se litt inn på dette med resultatorientering igjen. Så det ingen tvil om at det partiet jeg representerer, vi har nok større tro på at det lettere å ha gjennomsiktighet og se resultater hvis man jobber gjennom frivillige organisasjoner. Enn om man jobber altså mest mulig gjennom multilaterale organisasjoner, som store organisasjoner, vanskelig med gjennomsiktighet. Det slår jo også rapporten fast, at det kan være vanskeligere å se hvor pengene går enn også da, og ikke minst det med stat- og statsstøtte. Men jeg mener at denne rapporten, den skal vi faktisk ta med oss videre, og at det viktig å opprettholde et høyt fokus på menneskerettigheter og demokrati, og så det ikke nødvendigvis sånn at støtte til demokratiske prosesser eller å bygge opp det, men nødvendigvis alltid medfører at man får demokrati. Det kan godt være at det går andre veien, og så hører jo også dette her med oppbygging av en rettsstat, altså et rettssikkerhetssystem. Det også en del av det, det nytter ikke bare med demokrati. Og så skal jeg sikkert si noe som politisk ukorrekt for noen av dere å si, men et eksempel hva som skjedde I Gaza, der man da hadde en demokratisk prosess som førte til at Hamas ble valgt. Men det var altså ikke nok til at man kunne anerkjenne det, fordi at det var såpass mye som manglet på den organisasjonen, som en terrororganisasjon, og ikke minst også på rettssikkerheten rundt det systemet der. Det et eksempel som jeg vil fremheve, hvor det, en demokratisk prosess ikke medførte at man fikk et demokratisk styre som respekterte menneskerettigheter eller rettssystemet. Ellers, tusen takk, veldig hyggelig å være her. Ja. Sylvie, vær så god.
Ja, da har jeg lyst til å si at jeg går tilbake til det jeg startet, at menneskerettigheter skal vektlegges og integreres I all utenriks- og utviklingspolitikk viktig. Respekten for menneskerettigheter et utenrikspolitisk mål, men det jo også et middel for å oppnå en varig utvikling og sikkerhet. Så det sånn at budsjettet har øket midlene til menneskerettighetsarbeidet til å styrke det med I hvert fall 30 millioner kroner, sånn at det nå ligger opp under 400 millioner kroner, som spesielt dedikert. Og verden har jo endret seg de siste 4 årene. Vi vet jo scenariet der ute, og det betyr at dette ikke mindre viktig. Men det betyr også at vi helt avhengig av å spille på aktørene I sivilsamfunnet. Næringslivet, som jeg nevnte også, og andre for å få til dette. Og derfor det så spennende, den debatten vi nå skal I gang med den MR-meldingen som kommer til Stortinget nå, og som gjør at akkurat disse spørsmålene har fått en knall start I dag, og kommer til å bære gjennom I mange måneder, og sånn at vi får skjerpet oss på dette området, får debatten opp og bevisstheten enda høyere opp, for det trengs. Takk skal du ha, Bård Vegard. Nei, jeg tror jeg skal bare runde med å si at litt som I øvrig utviklingspolitikk, så ligger mye av de største utfordringene I politikken ikke I Utenriksdepartementet og Norad, men I politikken de andre departementene står for. Det som kalles samstemthet ofte. Det I forsvarspolitikken, I næringspolitikken, mye av de største problemene, og der vi jo ofte bidrar I motsatt retning av honnørordene fra Utenriksdepartementet og Norad. Og så synes jeg kanskje det mest interessante I denne rapporten her selv, når jeg så på det, det den tette koblingen mellom demokrati, menneskerettigheter, sivile rettigheter og økonomisk utvikling. For ofte snakkes det om som liksom to ulike ting, men fakta jo at ofte det vi støtter med å støtte utvikling av sivilt samfunn og organisasjoner, med å bygge opp institusjoner, også å støtte bedre vilkår for å drive økonomisk utvikling I landet, fordele bedre alt det. Så jeg som må se det tettere koblet som ett, og ikke minst viktigheten av å støtte organisasjoner og gi deg makt I landet, det tar jeg med meg. Ja, takk. Igjen, takk for en god rapport. Jeg glad for det temaet dere valgte og gleder meg til nye rapporter. Det viktige arbeidet dere. Jeg tror jeg vil bare avslutte med jo mange som ønsker å sole dere I glansen av fredsprisvinnerne. For debatten om menneskerettigheter skyter jo også litt fart med det perspektivet som både Malala og Satya Arti har. Altså barns rettigheter, enten det kamp mot barnearbeid eller det kamp for utdanning. Og jeg har selv alltid vært engasjert I kamp mot slaveri. Og jeg synes også I verden med 35 millioner mennesker som lever I slaveri, så viser det jo at en fredsprisvinner som jo bekjemper slaverilignende forhold med på å løfte det. Så jeg gleder meg veldig til det arbeidet Stortinget skal ha, og der kommer KrF til å vektlegge at menneskerettigheter, det handler både om sivile og politiske, men det handler også om sosiale, økonomiske og kulturelle rettigheter. Takk skal du ha, Anniken. Jeg har et ansvar for veldig mange deler av norsk politikk, men likevel så det på bistandsområdet det vil oftest bli sagt at det bare deles ut penger på penger uten at man evaluerer konsekvensene. Det, kjære venner, tull. Denne rapporten viser noe annet. Det få offentlige midler som blir gjennomgått så grundig som norske bistandsmidler. Og så vet NATO hva som gjelder. Fordi at de ved hver eneste anledning fokuserer på prosenten. 2% av bruttonasjonalinntekten skal gå til forsvar, sier de I en hver anledning. For de vet at penger teller. Så hvis vi liksom på bistandssiden skal sitte og være underdanige og si at nei, vi ikke opptatt av prosenten, men når de gjør det, da taper man kampen om penger. Så jeg synes jo det dumt at ikke vi får et tverrpolitisk vedtak om 1% til bistand av to grunner. For det første så blir det jo 1% ikke mer. For det burde vært minst 1%. Nå det liksom tett oppunder, men ikke fullt 1%. Og det andre at I de landene som har blitt enige om et nivå, for eksempel Storbritannia, de har et lavere nivå enn oss, men Tory og Labour som mye mer uvenner enn det vi her altså. Der sier de at 0,7% det vi enige om, også gjennom krisetid, og de forteller oss at det har bidratt til en ny diskusjon om bistandens innhold. Så for å få fokus på innhold, for å få fokus på resultater, så burde vi være enige om at minst 1% skal vi ha. Ja. Tusen takk skal dere ha. Da skal dere få lov å gå videre til neste arrangement. Tusen takk for innsatsen.